Yes, da skal vi ut og sjekke hvor tjukk isen her. Det ca. 12% sjanse på at jeg kommer til å gå gjennom I løpet av de neste 5 minuttene, men vi tar sjansen. Ser det bra ut? Det trygt! Ja. Overvann noe drit, ass! Med alt vått! Her så ser det som pulken flyter som halvveis, da. Men beina, de er søkkvåte nå. Nå har Ylva og pappa gått på land. Der det bart og fint. Og tørt. Men siden jeg har pulk, så må jeg nesten gå over isen. Det egner seg ikke å dra den I lyngen, ass. For ellers bare blir litt våt. Vi har med masse ved, så vi får fyret bål. Så ekstra stokker, da. Det digg. Yes, nå skal vi fiske gjedde, og da nytter vi ikke med noen sånn småagn. Så her kjører vi på med ganske kraftig utstyr. Herre Jesus. Da har vi da 10 gram søkke her. Halvmeter ståfortom og 2 solide trebbelkroker I siden på en mort. Dette her kjører vi bare ned I hølet her. Her det cirka 2 meter vann under isen. Det holder. Få hele driten ned I bånd. Strammer jeg bare opp snøret. Sveiver jeg inn, så jeg kjenner jeg får kontakt med fisken, angfisken. Sveiver opp sånn at den angfisken henger 30 centimeter over bånd. Så det bare å... Da vi få... Legger jeg frem en stang av. På isen. Frikobler spolen. Fester. Snører en liten løkke under den strikken her. Sånn. Så den holder seg der. Det gjør den ikke. Den strikken var piller opp. Så, og... Ja. Nå jeg over. Ja. Og her jeg gjeddefisker. Improvise, adapt, overcome. Ja. Hva problemet egentlig? Den strikken var ofte. Hva? Den snøret her skal helst sitte fast under. Under strikken. Så ikke vangfisken detter ned til bånd. Uansett, så skal den da stå oppå der. Skal vi skru på den her. Den lager masse bråk når det napper. Kjører vi bare den. Sånn. Så lar vi den ligge der. Har du trua? Den litt svær, den vangfisken her da, men... Skal svær redde, det går bra. Jeg håper hører deg stort nok og sånt. Da... Ja, du har skikkelig...
Yes. Vi kjører en liten session med dette kameraet her. Alt fullt. Her har vi da film av kameramannen, kameradama. Kjører vi bare hele sulamitten nedi her. Spinner litt grønt vilt rundt. Veldig mudret her. Her var det mudderbånd. Bra løsning. Kjører den litt opp. Ikke bare hardt og gøtt, ja, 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 båndet der! Ikke rop så hvert, han blir redd. Blir redd. Svømte man, ble han redd? Så. Ble han redd? Det er fordi du hyler og skriker. Nei, det merker han ikke. De hører ikke sånn, de hører trykkbølger i vannet. Vi kan rope og skrike så mye vi vil. Det er det som er så fint med fisking. Lat som det er henne, det er plot twist, det. Så er det ikke henne. Her står en abbor, vet du. Som lurer på om han skal ta marken eller ikke. Abboren er litt værsjuk i dag, så... Den er litt skeptisk på marklyset, altså. Her svømmer den gårde. Får du noen napp? Nei, det er ikke noen napp. Sett, det er noen sånne abborre på kamera, men de har vært mindre enn tissen min, så det er ikke noe skryt av. Så vi står her og pilker med 18 stenger, og får fortsatt ikke fisk. Abborren er værsjuk, altså. Ja. Den har bare en heit, feit svømmeblær i dag. Jeg er ikke ja, sulten, si. Luft i magen er ikke noe godt. Nei. Da er alt med. Da pakker vi sammen, og så går vi. Farvel. Ser ut som du har vært ute i to uker. Ser ut som jeg har vært ute på en helt vanlig ismeitetur. Dagstur. Da ser det gjerne sånn ut. Pluss, pluss, pluss. Ja, med skolesekken din, ja. Skal du filme her, eller? Fy faen. Kom, kjære. Det er ikke fokusert, vet du. Her er det bare å kaste håndkleet, altså. Ikke det eneste vann. Eller rettere sagt, finne håndkleet fram, for her er det f***te vått.